midt på dagen. Hei og velkommen til Midt på dagen fra TV Visjon Norge. Du kan høre oss på DAB Radio eller på TV med alle forskjellige plattformer. I dag vi skal ha en veldig spesiell dag, fordi det ikke vanlig Midt på dagen, men det noe unikt med det. Jeg har med meg her Jon Åge Skuland. Ja, og det blir en veldig interessant dag. Det blir Midtøsten midt på dagen. Midtøsten midt på dagen. Og det er så mye som foregår i Midtøsten, og det er så mye negativt du hører på TV og radio nyheter på Midtøsten. Men Gud har ikke glemt Midtøsten, men det er masse gode ting som skjer i Midtøsten. Så i dag, meg og Åge, vi tenkte ok, vi kan få litt mer interessant program. Vi har flere gjester som er veldig, veldig interessante. Og Jon Åge, vi kunne si at det i dag er en litt internasjonal dag. I dag er definitivt en internasjonal dag. Vi har i alle fall fra tre land, og i tillegg noen som jobber med kristne i hele regionen, og fra åpne dører. Det er den siste gjesten vi får. Ja. Men før det så får vi både fra Afghanistan. Ja, og han heter David Nazareth fra Afghanistan. Han var tidlig muslim, tidlig terrorist. Han har alle som var på sitt hjerte reise til Syria og drepe så mye ISIS-kriger han kan. Og han bedt alle mange ganger til å gjøre det. Men Gud trikket han i stedet for å sende han til Syria. Han sendte han til Sverige. Så der han ble frelst, radikalt frelst. Og nå han tjener Jesus med alle sitt hjerte. Det første stopp er Afghanistan, men ikke bare det. Det er mer. Vi skal til Irak etter det. Og da skal vi treffe en som heter Mersek Botros. Og han er egentlig fra Egypt? Ja, pastor Mezek Potros, han har arabiske forsamlingssentrumskirken i Stockholm, og han jobber veldig tett med oss i Visjon Sverige. Også han har flere veldig unike prosjekter i Midtøsten, og en av de prosjektene at han går til Nord-Irak og hjelper ISIS-kriger barn, de barna som blir født gjennom voldtekt og ingen ville ha dem. Han får kontakt til å bare hjelpe dem, og han var akkurat nå i Irak og akkurat kom tilbake to dager siden, så vi skal ha også en intervju med han, fortelle oss om sin tjeneste og hva Gud gjør i Irak. Dessuten skal vi til Somalia. Ja. Og da skal vi snakke med Shino Gabo. Shino Gabo. Og han kjenner du personlig også? Ja, Shino Gabo er en av de første. Det finnes ikke så mange kristne som tør å stå på TV og snakke om Jesus fra Somalia. Det er mange arabere som gjør det. Kanskje i 90-tallet var veldig lite. Mange fra Iran, mange, noen fra Afghanistan, men det var ingen fra Somalia. Og bare siste 1,5 år, Gud lagt på sitt hjerte at de skal lage det første, de kaller det Somali-kristen TV, ut fra London. De har en svensk bakgrunn, og Kynus kan fortelle oss også hva Gud gjør med somalere og de kristne som er fra Somalia. Også vi er den eneste kanal i TV Vision Familien som vi sender en time hver onsdag på somalsk fra Vision Sverige. Så også vi skal høre med dem, med han, hvordan går det, og med deres tjeneste, og det skulle være veldig, veldig spennende. Du, jeg gleder meg veldig mye, og det som er litt underlig, det er at vi kan kjenne at vi er brødre, og vi er søsken i troen, og det er vi fordi, og da skal vi gå rett over på den sangen som vi har. Jesus gjorde noe som er fullbrakt. Det verket har vi kommet inn i. Mm. Det Jesus gjorde, og det har gitt oss del i troen. Og den troen er guddommelig, faktisk. Og det gjør at man kan kjenne at man er søsken, til og med folk som man aldri har møtt. Mm. Nå skal vi høre Akta lovsang 2019 med sangen Fullbrakt. Ja, det er en korset. For noen er en stumbling block, som vi sier på engelsk. For noen det er en skam, for noen det er fornektelse, men for noen det er frelse. Og når vi snakker om islam og kristendom, det er en av de største krigssak eller argumentasjon eller diskusjon er korset.
Fordi Jesus ikke døde på korset. Dette bare en skam for Gud at han skulle dø på korset. Det skjer ikke. Jesus kan gjøre mirakler. Jesus kan gjøre hva han vil, eller kan helbrede, kan gjøre hva han vil, men de kaller det på arabisk hæsjer. Det er noe skam at Gud kunne bare tenke å dø på korset. Men Jon Åge, det er korset som gjør livet ha meningen. Du, det er korset som forsoner oss med Gud, og da kobler vi på livet til Gud. Det står at vi har ved troen fordel i guddommelig natur. Og det evige liv er ikke bare at det er veldig lenge, men det er soe, det er Guds type liv. Og det får vi lov å øse ut av så mye vi vil. Selv om vi dunker bort i mikrofonen, så får vi lov å øse. Og det er fantastisk. Det er troens liv. Det er ikke en lære, men det er et liv som vi får av Gud. Og det som vi skal ikke snakke mye, men vi skal la de fortelle oss hva de tror også på korset. Og det første gjest vi har med oss, han snakker engelsk, men takk Gud at vi har Jon Åge med oss, så han kan tolke til norsk. Så jeg skal spørre ham på engelsk, og da Jon Åge skal tolke. Og det er David Nazaret, er med oss fra Göteborg Studio fra Vision Sverige. David, how are you, brother? I'm good, brother. Thank you for having me. How are you doing? Jeg har det bra. Takk for at jeg får lov å komme. Hvordan har du det? It is always joy to have you in the program because we always, when you come with energy, you come with love, you come with passion, and you come with your love for the cross. Thank you. And that's actually, it's a God-given gift. That passion, actually, that love has actually, it's not from me because the fact of the matter, actually, when I actually got converted, I experienced the love of Christ so radically that I thought if God by his grace did not transform my heart to contain his life, That's okay. Denne kjærligheten, dette livet, denne personen som jeg har fått, den er en gudgitt ting. Kort fortalt, så den hadde jeg ikke, sier David, før jeg tok imot troen på Jesus. Okay, David, we're going to make it very concrete. First, tell us, how was your life before you became Christian? Yeah, my life before I came to become a Christian, because I was a really, really, you know, following Islam and Allah, and I was going to actually follow him in every detail. Mitt liv før jeg ble en kristen, det var at jeg var en hengitt muslim. Jeg ville følge Allah på alle hans veier, på alle de stegene han ba meg ta. Because religion of Islam is law. If you want to be a Muslim, you have to do this. You have to follow the Sharia law. You have to be a good Muhammad. Good Muhammad, like he lived 114. Yeah. Like long ago. Fordi at det er muslim, så må du, da følger du loven, du følger den islamske loven, og du må følge den til punkt og prikke, og du må følge det som Muhammed sa for 1400 år siden. But David, were you like a radical Muslim? Were you like radical followers of Islam 100%? Well, actually, this word radical, you know, we have to be, when we use this word radical, for me, I was a Muslim, there was no word as such to be radical. To be a Muslim, you have to follow the religion, the book of Allah, you have to follow. I don't know, I don't see myself as a radical, I see myself as a, I saw that time myself as a faithful Muslim. Dette konseptet med radikal, det var for meg ukjent. Jeg så på meg selv som bare en vanlig muslim som ville følge Allahs lære og følge den så langt jeg kunne. What was your life like? How was your life? Were you happy? Were you satisfied? Were you feeling close to Allah? Well, no, actually, that's why, actually, that fear of death, that fear of hell, actually, that fear of not being sure that whether you're going to actually enjoy everlasting life in the presence of Allah, that led me to actually think about going, joining the jihadists.
denne følelsen av å være disconnectet med alle, denne følelsen av frykten for å oppleve helvete, frykten for å ikke få være i samfunn med alle i evigheten, det gjorde at jeg begynte å vurdere om jeg skulle joine ISIS. No, he joined jihad, not ISIS. Joined jihad, mot ISIS. What happened when you decided to go and join jihad? What happened to you in your life? So that's actually I decided to do because in order for you to go and enjoy happiness in paradise, in the paradise of Allah, you have to go and lay down your life in order for you to gain everlasting life. For å kunne ta del i evig livet, så må man som muslim bli en del av det å joine i jihad. Og det var det han gjorde. And then, so my life actually, coming to question your question, bro. So my life actually, it was hell on earth. Så mitt liv, for å svare på ditt spørsmål, det var egentlig et helvete på jord, for det var tomt. Yeah, I had no assurance of everlasting life, and I had lost the joy of this life on earth. Så jeg hadde ingen visshet og overbevisning om et evig liv, og så hadde jeg mistet gleden i dette livet også. Okay, and how did it happen from your life was like hell, you're going to kind of giving your life to the jihadist somewhere else in the Middle East, and then something happened, and you end up in Sweden. What happened? Yeah, actually, at that, so I was living a hell on earth, and I was going to join jihad to make sure that I'm going to go to heaven. So I decided to go to Syria, fight actually at the holy war. Så jeg, for visshet, mitt liv var uten glede her på jorden, og for å få visshet om at jeg skulle få del i evig liv, så bestemte jeg meg for å joine jihad i Syria, og kjempe denne hellige krigen. Yeah, so I actually decided to go, and I tried it to go at that time that actually people, at that day when I went to actually register my name to this to the office that office was sending people to Syria, that office was closed actually at that day. Så kom jeg til denne dagen hvor, og dette kontoret hvor jeg skulle registrere meg for å joine jihad, men da var kontoret stengt akkurat den dagen. And then actually I said, okay, I'm going to go to Turkey, and actually from there maybe I get the opportunity to go to Syria. Så bestemte jeg meg for å gå til Tyrkia for å se om jeg kunne få muligheten til å gå til Syria derfra. So then when I came to Turkey, I couldn't actually go to Syria again. Somehow I ended up in Sweden. Og, men fra Tyrkia så kunne jeg ikke gå til Syria, og så endte jeg på en eller annen måte oppe i Sverige. Og da... And in Sweden, actually, go ahead, bro. Yeah, in Sweden, actually, I actually went to the church, and I knew that for me as a Muslim, going to the church is not good, but I needed to learn the Bible to actually see what this Bible says, to use it against Christian. Og i Sverige så gikk jeg inn i en kirke, og jeg vet at som muslim så var ikke det lov, men jeg gikk inn der for å lære Bibelen, for å kunne se og lære hva Bibelen sa, så jeg kunne argumentere mot kristne. Yeah, and then I actually, during the learning the Bible actually, our Lord Jesus Christ, this book has led me to know our Lord Jesus Christ. And our Lord Jesus Christ has changed me, and I gave my life to our Lord Jesus Christ. Og i denne prosessen hvor jeg lærte Bibelen å kjenne, så ble jeg kjent med Jesus, og Jesus Kristus, vår Herre, han har forandret mitt liv. So basically... And I had actually... Yeah, so basically God trick you to read the Bible. So when you read the Bible, when you read the Bible instead of you changed the people, the Bible changed you. Yeah, that's actually really true. But in the midst of that, going back to the church, I was not a Muslim anymore. I was not a Christian. I had a dream actually. Our Lord Jesus Christ. I had a dream of our Lord Jesus Christ. He came to me. He said, "Son," I was actually in the ocean. I was swimming. I didn't know how to swim. But he told me that actually you are going to fight and lay down your life for me, but I have came down and I have died for you so you can have everlasting life. And that was my assurance. Så opplevde jeg det at mens jeg var sånn midt mellom kristendom og islam, så kom Jesus til meg i en drøm. Jeg lå og svømte,
Men der kom Jesus og sa at min sønn, du ønsket å kjempe for meg og legge ned ditt liv for meg, men jeg har kommet for å legge ned mitt liv for deg, for at du skal få evig liv. Og det var slik jeg fikk visshet om evig liv. And I said, yeah, that's, you know, that's what I was looking for. Hallelujah. Yeah. Hallelujah. That's fantastic, brother. That is awesome. So how, what happened after you get this dream and you give your life to Jesus? What happened to your life in the next phase? That's actually in the next chapter. My life has changed, you know, has changed radically from that on, because I immediately started to share the good news of our Lord Jesus Christ. I was living at the camp at that time. Mitt liv endret seg drastisk på det punktet, for da begynte jeg å dele Jesus Kristus, og på den tiden så levde jeg i en sånn leir for flyktninger i Sverige. And I got actually many death threats, and I had to change camps sometimes because people of my country was actually seeing me as an apostate. They wanted to actually do jihad on me here. But I was actually, my life was changed so radically, I could only love them. You know, I told them, I gotta tell you, you know, you gotta know who Jesus is. Mitt liv endret seg så drastisk. Jeg fikk dødstrusler og ble anklaget for å være en frafall og en forræder. Og de ville faktisk gjøre jihad mot meg, så jeg måtte bytte leir flere ganger. Men Gud hadde fylt meg med kjærlighet, så jeg måtte bare si at ja, dere trenger å møte Jesus som jeg møtte Jesus. So since my conversion, actually, I have been sharing the good news of our Lord Jesus Christ till today. And I actually made the promise that actually till I breathe, till I live on this earth, I will actually share the good news of our Lord Jesus Christ, because he's amazing. Så jeg, siden da har jeg delt evangeliet, og jeg har gitt Gud også et løfte, at så lenge jeg har pust, så skal jeg dele evangeliet. Dette fantastiske evangeliet om Jesus Kristus, vår Herre. And in the last 2 years, you have been involved with us in Vision Sverige, our Farsi section, and you have been preaching the gospel twice a week, sometimes 3 days a week in the daytime. After half an hour, you will preach the gospel today in Vision Sverige to many Afghani in Afghani language. Can you translate that? Yeah, absolutely, that's true. Ja, det er sant, det skal jeg gjøre, og jeg skal jobbe sammen med dere. Jeg bare sa at han siden siste 2 år, David har vært med oss i Vision Sverige, og han begynte å starte Farsi-programmer, eller Afghani-programmer, og preke evangeliet 2-3 ganger i uke til sine Afghani-brødre. Fantastisk. David, when you look at your life, we're going to take a break soon, but when you look at your life, when you grew up as a young kid in Afghanistan, and now you're living in Sweden preaching the gospel, how can you describe the huge change that happened in your life? Well, actually, I can, and I have found life, and actually our Lord Jesus Christ has saved me. No matter where I live, I lived as a Muslim. I know how the life of Muslim look like. I know how they do they think, but actually our Lord Jesus Christ has changed my life. I may not have everything I wanted, but I do have one thing that I have been always looking, and that's the assurance of God that you are safe with me. Stay with me. Jeg har levd som en muslim og vet hvordan en muslim har det. Og kort fortalt så har jeg kanskje ikke fått alt jeg trenger, men jeg har en ting som jeg har søkt, og det er denne fulle vissheten om det evige livet, den fulle vissheten om fellesskap med Gud. Fantastisk, veldig bra. Vi skal høre på en farsi-sang nå, til å høre og oppleve sånne følelser når du hører en lovsang med farsi. Og kom tilbake til neste blokk med David og høre litt grann hva Gud gjør i Afghanistan i dag. Hør på dette. Ja, fantastisk. How do you feel when you hear the Farsi in or Afghani language worshiping Jesus? You know, actually, and it's amazing. Actually, it only makes me to cry. Actually, that shed tears of joy, because the God that actually died for me and sanctified me, His holy word has been translated in my language. And he has actually created my language, now he sanctified it, and he's going to use it for his glory. I'll say it in short. Jeg skal si det på veldig kort.
Det får meg nesten til å gråte det å høre sang på mitt eget farsis språk fra Afghanistan. Hvor han har gitt, han har, Jesus har frelst meg, og han har også gitt meg sitt ord og endret meg. Og det vil gjøre at jeg vil gi ære til Gud på mitt språk. David, now there is so many things going in Afghanistan. We hear in the news about the Americans left and Taliban took over Afghanistan. How can you give us, how do you see the picture today? Well, the picture today for Afghanistan is actually, looking from the eyes of the world, is actually chaotic, and as actually, there is no, as it seems like there is no hope for this country. Akkurat slik det nå, så ser det ut som det lite håp for dette landet. Det kaotisk, og ja, det lite håp, sånn som det ser ut nå. But the thing is actually, one thing we have to remember is that, you know, before there has been war in Afghanistan, but today there is war in Afghanistan, but there is also the name Christian, which means a little Christ has been mentioned during this new war. Så det var en stund uten krig, nå det krig, og så midt i dette må vi huske at det noe som heter kristne, og det betyr egentlig små Jesuser, og de bringer håp til Afghanistan. So there, yeah, so there is actually a light for Afghanistan in the midst of this chaos and war, because the name of Christ has been mentioned during this war. Så det, faktisk liv midt i dette triste, fordi Jesu navnet har blitt nevnt i Afghanistan. Jesu navn begynner å bli kjent i Afghanistan. Of course, we hear that actually Christian has been murdered in Afghanistan. We hear that Christian girls have been taken and they have, you know, they have been raped and stuff. But the name of our Lord Jesus Christ has been lifted up in those lives, and they are actually laying down their life to glorify their Lord. Så vi hører om tragiske hendelser om kristne som drept, unge damer som giftet bort og kanskje voldtatt, men midt i dette så forkynnes også Jesus, og Jesu navnet løftes opp. Ja. How can Christians in the West help in a situation we have today? Well, actually help, as we see help, is actually usually people think it's how we can help, but only thing what we can do is actually to pray for those people and remember them, because our Lord Jesus Christ said, love the member of the house of faith. They are our sister, they are our brother, we can pray for them. We should never forget them in our prayer. We should never actually stop mentioning them, that they are actually, they are Christian in Afghanistan. We can help in this way, of course. Så vi kan hjelpe, og kanskje først og fremst så må vi huske dem i bønn. Huske på dem alltid når vi ber, og støtte dem på denne måten. Go ahead. And there is another thing, brother, I want to mention that actually, we are, and people who are in the West, actually, many people I know, they have the heart to actually help in any way they wanna, they can. But the thing is, there are those evangelists, the outstanding faces that they actually fight in the front line of this evangelizing the good news of our Lord Jesus Christ. What you can do actually in the West is strengthen those people. Pray for those people and strengthen them, disciple them, and make them pregnant with the message of our Lord Jesus Christ, and let them go and preach the God. Det evangelister som står i fronten for å forkynne evangeliet, og disse kan vi være med å løfte opp, være med å støtte, være med å utruste, og hjelpe slik at de kan forkynne enda mer frimodig evangeliet om Jesus Kristus. Amen. David, we would love you that you pray for Afghanistan in your language, in Afghanistan language, not in Farsi, but in your dialect. So pray for Afghanistan so we can stand together with you and pray for peace in Afghanistan, or pray for more people be saved, and also pray for protection for the Christians there. Amen. Amen. Hallelujah.
خداوند عیسی مسیح شاهد جلال خالق آسمان زمین تو رو شکر میکنیم سپاسگزارم ای پدر ما که در آسمان نام تو مقدس باد پادشاهی تو بیاید اراده ای تو همچنان که در آسمان میشود در افغانستان نیز کرده شود نان روزانه ای ما را امروز به ما عطا فرمای بر قرض های ما را ببخش همچنان که ما نیز قرضداران خود را میبخش ما را در آزمایش میبر بلکه شر شریر رهایمان بده ای خداوند زیرا که پادشاهی قدرت و جلال تا ابد از آن است ای خداوندم شکرت میکنم برای کشور زیبای عزیزم افغانستان خداوندم سپاسگزارم ازت که تو خیر و برکتی در افغانستان جاری کردی تو کلیسای خود را در افغانستان هدیه دادی امروز نام عظیم تو در افغانستان بلند میشه امروز نام عظیم تو در فرزندان تو در افغانستان هست بلند میشه تو فیض در افغانستان عطا فرما تو آرامش در عطا فرما به نام پدر پسر روح القدس به نام خداوند عیسی مسیح شاهد جلال دارد آمین آمین Amen for alt du har bedt i Afghanistan. David, we want to thank you so much for being with us. We pray for you here daily because you are standing also with our sister channel, Vision Sweden, and preach the gospel in Farsi two times a week with Brother Fuad. We pray for blessing over your life and protection, and God will provide you with everything you need. Amen. God bless you, brother. Thank you for having me. Amen. Da skal vi høre en sang. Ja. Og vi får den fra Philadelphia lovsang, Mer av deg. Ja, det var sterk intervju med David Nazareth, og jeg håper at du har en kopp kaffe og følger med på midt på dagen på TV-Visjon Norge. Og hvis du sitter i bilen og hører på DAB-radio, du kan også følge med, fordi vi har enda sterkere intervju kommer snart med vår broder, pastor Merzik Botros, som bor i Stockholm og pastor av Sentrumskirken i Stockholm. Men dette er sterk. Det er veldig sterkt og er veldig oppmuntrende. Ja. Og jeg tenker, kjære Jesus, vi må gjøre alt vi kan for å hjelpe disse våre gode brødre. Ja, fantastisk. Men nå, vi håper at pastor Merzik med oss på linker fra Stockholm. Hei. Hei, pastor Merzik. Hei, Habibi. Hei. Vi vokste opp i samme land, vi begge fra Egypt. Vi traff ikke hverandre i Egypt, men vi traff hverandre egentlig første gang i Saronsdal i begynnelsen av 2000-tallet. Og etterpå vi fulgte opp hverandre flere år, og nå i siste tre år vi jobber veldig tett sammen på TV-Visjon Sverige. Og vi har vår studio hos deg, med pastor Merzik. Vi takker Gud for noen som deg som står på for evangeliet her i Skandinavia og Midtøsten. Ja, det gleder meg at vi tillsammans, broder Gaudet, her, og det gleder meg at vi jobber tillsammans for Guds rike. Og så jeg vil si stort takk for Visjon Sverige i Sverige. Det er en stort gåva til Sverige når det gjelder Visjon Sverige. Faktisk, det har blivit en stor betydelse for mange, både for svensktalende og også for nysvenskar, eller de som kommer från andra länder. Så jag ser att det är en mycket stor betydelse att Vision Sverige är igång och har blivit en stor välsignelse för vårt land. Fantastiskt. Tack Gud för det och tack dig, pastor Merzik. Du har stått med oss på flera år. Och dottern din, Edoxia, som är tekniker, som är huvudansvarig för studio i Stockholm. Ja. Så vi tackar Gud för alla de gaver som Gud sände oss till att bygga TV-Vision Norge och TV-Vision Sverige. Men vi hade intervju med dig idag till att också fokusera på ett projekt. Du har många starka projekt, men du har ett projekt som också rörde mitt hjärta när jag hörde om det. Och du kom akkurat nu från Irak, för du är akkurat färdig med det projektet. Fortell oss lite grann om varför har du varit i Irak? Ja, så, som du säger, Gaudet, att vi har vision. Alltså, idag vi säger att den Mellanöstern, eller den arabiska världen, är öppet till Guds ord. Så att vi har jobbat mycket med media tidigare och vi jobbar fortfarande. Men jag säger att i dagsläget idag är det en stor väckelse i muslimska världen. När vi ser fokusera på Irak idag, Irak det är en viktigt land tycker jag. Och när jag läser Irak eller när jag tänker på Irak, jag tänker på det som står i Jesaja 19. Att finns koppling mellan Irak och Syrien som betyder Irak och Syrien och de här områdena, Egypten och Israel.
Och jag ser i Jesaja 19, det står att de tre länder kommer att bli en stor välsignelse till hela världen. Irak är ett fint land och ett kristet land på något sätt. Men när vi ser Irak idag mår inte så bra på något sätt. Och vi vill hjälpa människor, både kristna, muslimer, kurder, yaziderna. Irak har varit en tungt land och har betalat en hög pris de senaste åren. På grund av ISIS till exempel, när kommer in ISIS, de har skadat otroligt mycket. Så att jag ser att det är viktigt att vi skulle vara där när det gäller ISIS som har förstört landet på något sätt. 4-5 år och de har förstört mycket delar av landet, speciellt kristna och yaziderna. När vi ser i kristna till exempel, under Saddams tid var nästan 2 miljoner av kristna bodde i Irak. Idag vi pratar om 250 000 kristna, bara det som står i Irak. Så nästan 10%? 10% som av de ordinarie kristna. Ja. Irak det är 40 miljoner just nu. Ja. 40 miljoner. Och så kristna är nästan ingenting i landet. Och det är både yaziderna också. Så tycker jag att vi måste vara där och hjälpa till där. Men du, denna gången, jag vet att du reser ofta till Irak, även om det är corona eller inte. Du reser och det är... Jag har väldigt respekt för dig att du bara tar en tro steg och bara, jag går. Sällan om familjen säger nej eller vänner säger nej, jag ringer dig. Är du säker med dig? Men så, nej, Gud kallade mig till att gå, så jag går. Och det är fantastiskt att se dig som en förebild för oss i tjänste. Men denna gången du har varit kopplat med en del med barn och en projekt, speciell projekt. Kan du fortälla oss lite om det? Så att när vi ser att vad ISIS har gjort förstört nästan en stor del av landet, men vi pratar om nästan 6 000 kvinnor som skadat av ISIS. Det fortfarande finns nästan 2 000 kvinnor som har inte kommit tillbaka till Irak och de bor i Syrien. Nästan 3 000 barn som har inga föräldrar, och på grund av ISIS när de tog kvinnor och deras yazidiska tjejerna, de har våldtäckt dem, de sålde dem. Jag träffade kvinnor som sålde nästan 40 gånger till män. Så resultat av detta finns nästan 3000 barn som har inga föräldrar. Man kallar dem ISIS-barn. Men problemet är att de inte är registrerat och det är en svår situation där. Så att jag försökte att vara med barn. Vi försökte att vara nästan, tog en del av dem 3 dagar på ett ställe som de kan bada, vi kan äta, vi kan leka tillsammans. Så att jag uppskattade att vi kunde göra 3 dagar med barnen som har inga föräldrar, och att jag kommer från Skandinavien eller Sverige, att säga att vi älskar er, vi ber för er, jag har med mig gåvor till er och så vidare. Jag tycker det är en stor betydelse. Jag har sett glädje bland de här barnen. Och på samma sätt också, vi har gjort projektet till kvinnor som vi försöker och hjälpa dem på olika sätt. Att ha till exempel utbildningsyrka till kvinnor, att försöka och ta ut dem från det smärta som de har. Det är fortfarande vi pratar om kvinnor som är sålda på det här sättet. Och de är skadade, alltså från inifrån. Och så försöker uppmuntra dem att det finns framtid. Alltså vi jobbar med dem med både psykiskt, både med hjälp och allt möjligt. För att vi skulle lyfta fram de här kvinnorna. För att det finns hopp i framtiden. Men Pastor Merzik, jag vet att du brinner för många saker. Här i Skandinavien, här i Sverige, du betalat ett pris för att du snackar om sanningen av det goda sida och det utfordringssida av invandring i Sverige. Det är inte alla är väldigt glada av det du säger, för du säger ting kanske lite rätt utan att vara politiskt korrekt. Och inte alla syns att det
det er politisk korrekt, så du får litt mer, men du bryr deg ikke, og du bare sier hva du føler på hjertet. Men jeg, mitt spørsmål, hvordan klarer du å hente nye prosjekter? Du har nok å gjøre i Skandinavia, men også du bare kommer med nye ideer. Hvor du henter den energi fra? Alltså det är en bra fråga, Bruder Gaudet. Alltså jag ser det här, alltså jag tror och jag är säker på det, att det finns så många människor som ber för mig och för tjänsten, och det ger mig styrka och kraft när jag ser att många som ber för mig, den första. Den andra tycker jag att idag i världen är uppe till Guds ord som inte tidigare har gjort det. Och det passar på att ta hand om de här eller gå fram. Jag ser en vers hela tiden framför mig. Att vi måste göra det, för idag är ljust. Imorgon kan hända att det blir mörkt. Så att jag vill göra det som, så mycket som vi kan för Guds rika. Dela bibler, komma fram med evangeliet. För jag tycker att evangeliet, det är lösning för alla problem. När folk kommer närmare Jesus, när de tar mot Jesus, när de tar emot Guds ord, det tycker jag att Guds ord kommer att hjälpa dem, för att det har hjälpt mig i mitt liv och jag tror på det. Så att jag ser att vi måste skynda på, inte bara att sitta och planera. Allt respekt är att planera, men ibland att planera för en projekt, det kan ta ett år, förstår du? Så att jag hoppas att vi idag, folk ropar från runt omkring hela världen, kom och hjälp oss. Och det jag menar inte bara med ekonomisk eller med mat och så vidare, socialt arbete. Men jag tycker med Guds ord, det viktigaste är att ge dem Guds ord. Och det jag säger det, alla som jag möter dem, de frågar oss varför ni gör så. Om det både här i västvärlden eller i arabvärlden också. För att jag ser också, i västvärlden, missionsfältet har kommit till oss här, om det är Sverige, Norge eller i hela västvärlden. Så jag tycker det att passa på som församlingar, passa på som i media, passa på som i kristenhet, att gå vidare och våga och dela Guds ord. Men för vi tar en paus med att höra på en arabisk sång som vi bägge likar från Better Life team. Vad ser du Gud gör i Irak i sista 2-3 år? De senaste eller det år som kommer? Ja. Du menar senaste år som har gått? Ja, senaste år. Vad har du upplevt att Gud gör i Irak? Du har varit flera gånger i Irak, ja. Nu. Vad upplever du Gud gör? Alltså, jag ser att det har gått så bra när det gäller, alltså, som du sa i början, att jag åker mycket till Irak. Men jag ser att det finns nya troende som kommer till kristenhet. Att församlingen börjar och öppna sig. Det finns folk som kommer från kurder som har blivit troende, muslimer, yazidierna. Det finns en stor väckelse. Vi har hjälpt till många saker där. Senaste som jag har gjort förra vecka, så jag hade med mig nästan, vi tryckte böcker för att lärjungeskolan, och så 700 elever som har fått böckerna som kommer att undervisa dem, och det är 700 nedtroende som kommer att få undervisning om de här böckerna. Så jag ser att den senaste de 3 år som vi har gjort, vi har lyckats att hjälpa till på olika sätt, och jag ser att Guds ord kommer fram och blir mer och mer känd i Irak. För det är många som har inte hört om Jesus i Irak, till exempel bland yazidierna eller andra små folkgrupp som har inte hört. Men nu Guds ord börjar bli känd i Irak. Fantastisk. Det er utrolig oppmuntret å høre at Gud gjør masse arbeid, sterk arbeid inn i Irak gjennom sine tjener. Vi skal høre på en egyptisk sang på arabisk, som også lovsonger Jesus med Better Life Team, og kom tilbake med Pastor Music. Ja, det var det var arabisk sang, og vi Pastor Merzik, du har også hver mandag og tirsdag, du kjører arabisk fra Stockholm, det går på TV-Vision Sverige.
varje måndag, tisdag en timme faktiskt på arabiska härifrån. Och så jag ser att den är, det har blivit en stor betydelse de här timmarna under veckan. Och det är inte bara folk som ser oss här i Sverige, men det är folk som ser oss från hela världen också. Alla som har internet, de har det, de kan se oss, och jag ser att det är en mycket bra möjlighet att vi finns båda med här och andra länder också. Har du sett någon konkret frukt eller resultat av de programmen? Självklart, alltså, vi ser det hela tiden när folk skriver till oss faktiskt att bönsvar, för att ibland vi brukar köra att vi ber med människor och de kan skicka deras bönämne och vi ber för dem, och så många gånger har vi fått bönsvar faktiskt och folk skriver till oss, tack för att ni har bett med mig på, för den här sak eller andra, och Gud har gjort mirakel med mig. Så att det glädjer oss när vi får, jag vet att vi får inte så mycket, det är inte så många som skriver tillbaka, men jag vet att det är mycket som händer. Men ändå att bara man läser det någonting som har hänt, man blir uppmuntrande också. Ja. Var det någon blev frälst eller kom till tro genom detta så långt? Ja, det är självklart. Det har vi bett med människor om frälsning, både på, när vi ber med människor under programmet, och det både med frälsning, att folk har blivit frälst, och både med mirakel också som har hänt med dem. Absolut, det händer hela tiden. Mm. Men Pastor Merzik, spørsmål. Du, hvor mange år har du jobbet med arabisk tjeneste i Stockholm? Ja, man kan se alltså den här arabiska, när vi startade den arabiska delen här i centrumkyrkan. Det startade för nästan 21 år, någonting sånt. 21 år vi har jobbat med det. Och vad ser du det största utfordring för alla de muslimer eller invandring som kommer i Skandinavien? Vad är det största utfordring vi träffar som Guds folk idag? Alltså största vad? Största utmaning? Eller? Utmaning, ja. Utfordring, det är på norsk. Det är utmaning. Okej, okay. Ja. Alltså för oss det är att vara idag, alltså vi har fått otroligt mycket folk som har kommit hit, nyanlända man kan säga, och det säger jag att det är dags nu att predika Guds ord för dem. Så säger jag att att våga och dela Guds ord för folk som har kommit hit. Ja. Om du menar med utmaning med de som har kommit hit, eller menar du någonting? Ja. Så att våga och dela Guds ord, att gå fram för att de folk som har kommit hit, många av dem som är redan törstig och de vill veta mer om Jesus. Så att vi både som i församlingen tar missionsfältet på allvarligt, tycker jag. Men tror du att det som skedde i sista 30 år i Skandinavien, att dörrar öppen och många kom in, att detta någon kunde varit från Gud? En bra fråga. Så jag ser att jag vet att det är många från västvärlden som har bett för muslimska världen. Det har bett. Men jag brukar säga så här, kanske Gud överraskade oss. Och han har hört vår bön, så han skickade dem till oss. Så det kan hända att Gud vill att de här människorna ska bli frälst, ta Guds ord. Och det tycker jag att vi har en stor ansvar för de människor. Att vi måste våga och dela Guds ord till dem. För om vi gör inte det, så att jag tror det kommer vi att möta en stor problem i framtiden. För att kristenhet i västvärlden på något sätt, med all respekt, lokala församlingar blir mindre idag. Och det vi har fått mycket muslimer som har kommit till västvärlden senaste år. Så att jag tror vi måste göra det. Och den enda lösningen för detta, att dela Guds ord, att evangelisera evangelium till dem. Fantastisk.
Jon Åge, har du spørsmål til Pastor Mørsik? Det er første gang kanskje jeg treffer ham. Du, en ære å få møte deg, Mørsik. En ære å få møte deg, Mørsik. Jeg har et spørsmål, for det rørte meg virkelig, og det er ikke ofte jeg kan være impulsiv, men i dag vil jeg gjøre noe som jeg sjelden sier sånn offentlig da. Men jeg fikk så lyst til å støtte dette arbeidet i Irak med disse 3000. Hvordan kan man komme i kontakt med deg for det? Hvordan kan man konkret støtte et slikt prosjekt? Og jeg har selv vært mye arbeid med leir og med, for barn og for ungdom, og vet at det kan være med å booste veldig mye, både når det gjelder tro og også sosialt og glede og få input. Hvordan kan man konkret være med og støtte? For hvis du får meg, du får meg som partner fra meg i dag, fast månedlig beløp, hvis du vil. Og jeg ønsker også etterpå på Facebooken min å skikke ut og si dette må være det med å være støtte. For det er et fantastisk arbeid, og det er mange som har opplevd skikkelig dype, alvorlige sår. Så hvis vi kan være med og backe opp der og støtte, så hadde det vært fantastisk. Hva kan vi gjøre? Ja, takk så mye, bror. Det er for meg også å treffe deg, og takk for din gåva. Den kommer bli en stor velsignelse. Så självklart, de som vill vara med, det är, behovet är stort i Irak. Alltså jag kan säga så, jag kom för några dagar och nu håller på faktiskt och vi kommer att sända container om en vecka, både med kläder och mat, rullstol och allting. Så att jag vill gärna hjälpa till, och det tycker jag, när de ser att vi hjälper som kristna härifrån till dem, de är öppna för evangeliet. Så de kan kontakta mig till exempel. Vi behöver, alltså vi pratar om nästan 3000 barn som har ingen förälder. Jag vill gärna göra så mycket till de här barn, att skaffa boende, barnhemmet på något sätt, ha allt möjligt. Kvinnor som är skadna, alltså tänk att kvinnor som har sålt nästan till 40 gånger till män. Alltså det är skadning på något sätt. Så de kan kontakta mig på e-postadressen, eller om de vill stötta så att jag kan skicka vårt uppgifter till de som de kan vara med. Vill folk vara med mig också och besöka Irak? Absolut. Det gör jag med glädje om det finns folk som vill vara med och stötta där. Behovet är stort, och jag tror att det både med allt möjligt behövs. Fantastisk. Pastor Mørsik, i slutten, vi skal hoppe til Somalia snart, men før vi går der, jeg vil at du kan be på arabisk til folk i Irak, og det du gjør i Irak, også be for vår situasjon her med islam inni Skandinavia, og at bare oppmuntre menigheten til å ta på alvor og preke Guds ord. Kan du be for oss? Og det på arabiska vil jeg be? På arabiska. Ja. يا رب احنا بنشكرك بنباركك يا رب. بشكرك من اجل تي في فيشون نوريا وتي في فيشون اسفاريا. بشكرك يا رب من اجل العمل. بشكرك من اجل العراق يا رب. العراق بنحطها بين ايديك وبنصلي من اجل يا رب انك انت تأتي بسلام لكل شعب العراق. احنا بنبارك شعب العراق من هنا يا رب. احنا بنرسل سلامات الروح القدس لكل شعب العراق. احنا بنصلي من اجل المتألمين اللي عملوا داعش وفي الاطفال اللي ما لهمش أهل. إحنا بنباركهم النهاردة وساعدنا عشان نقدر نساعدهم. يا رب إحنا بنصلي من أجل الوضع في اسكندنافيا، من أجل الوضع في النرويج، من السويد، في كل أوروبا. إحنا بنصلي باسم يسوع المسيح إنك يا رب تفتح سماوات جديدة على هذه البلاد، وإنك تعطينا يا رب إن إحنا نتجرأ وإن إحنا نقدم كلمتك. بارك الكنيسة في أوروبا من فضلك يا رب، وإشع النهضة جديدة في أوروبا من فضلك. بشكرك من أجل جودة، بشكرك من أجل البرنامج، بشكرك من أجل كل المعضدين. في اسم يسوع المسيح نصلي ولكل المجد. آمين. آمين. نشكرك يا مرزق أنك كنت موجود معنا النهاردة. تك مرزق. ده هفرت موس إيداج. وجود في السنجة داي وفي فتشت وبي فور داي وبي فور تي فور الله جود يوري أنهم داي ودين تي أنستا. Och tack Gaudet för att du gör en stort jobb och du gör en unik jobb samtidigt. Så Gud välsigne dig. Tusen tack. Det är fantastiskt, Jon Åge. Och plötsligt vi hör på afghani och vi hör på arabisk. Fantastisk. Och hör stark historia. Du följer oss med på mitt på dagen på tv och också mitt på dagen på Dabradio. Vi upplever en del internationell dag idag. Du, vet du vad, det är fantastiskt. Man känner Gud sån, man känner att Gud
dette brenner vi for, dette, dette faktisk vil vi gi vårt liv til, og så mye vi kan, øser vårt liv inn. Og det, som, og det som er viktig her er at vi ser at Gud gjør noe i Afghanistan med afghani folk. Gud gjør noe i Irak med irakiske og egyptere. Og Gud gjør noe også med somaliske folk. Det neste intervjuet er veldig, veldig spennende. Og jeg gleder meg til å høre vår broder. Men først, vi skal ha en pause. Han kan høre, høre en sang. Du kan bare gå hente en kopp kaffe og bare forberede deg til å høre en av de sterkeste historier jeg kjenner om en somalier som blir kjent med Gud, og fra mørke, kom fra mørke til lyset på en fantastisk måte. Vi hører en sang og kommer tilbake snart. Ja, fantastisk lovsang med Philadelphia Kristiansand, og vi er veldig takknemlige at vi får lov til å bruke deres musikk, så vi har en fin pakke. Også du hører eller ser på oss på midt på dagen, hvis du bare akkurat hadde din TV nå, eller din DAB-radio, du hører på midt på dagen. Vi er her tirsdag til fredag hver uke, og i dag det gleder meg at jeg står her med Jon Åge, og vi gjør det sammen litt annerledes, fordi det er litt mer fokus med misjon og hva Gud gjør ute i islamsk verden. Og vi hadde fantastisk intervju med en fra Afghanistan og fra Irak, og nå, Jon Åge. Ja, nå skal vi ha en fra Somalia, ja. Og det blir fantastisk. Så han heter så mye som Shino. Shino Gabo, hei! Er du med oss? Hei, hallo, yes, yeah. Yes, yeah, yeah, you hear it, ja. Ja. Du snakker litt svensk. Ja, jag snackar lite svensk. Ja. Jag bodde i Sverige för länge sedan, men ja, nu bor vi i Storbritannien. Ja. Och en, ja, vi har glömt en hel del, men vi fortfarande ja, pratar lite svensk. Så, ja. Ja, jag tror du snackar bättre svensk än mig, så det är väldigt bra. Nej, men, det är inte så. Det, ja. Ja. Men brother Shino, this is maybe the first time for you. But before we start, I'm gonna speak in English, and you and August will translate. So we're gonna make it short, okay. So he can translate effectively. This is your first time in TV Vision Norway. Dette din første gang på Vision Norge. Yes, it is. Yeah. Og, ja, det det. Ja. Og for many of us in Norway, we never heard or found anyone from Somalia that they believe in Jesus. For mange av oss i Norge så har vi aldri møtt noen som er fra Somalia og som tror på Jesus. And now we see you. Tell us your story. How did you end up knowing Jesus when you were born in Somalia? Nå ser vi deg. Fortell din historie. Hvordan endte du opp med å bli en kristen? Yeah, thank you very much for first. I have to say thank you. Virhun is Sverige, and thank you for inviting me especially. Let me begin with Norway. We have some believers in Norway, handful believers in Norway who are following Jesus. That's the good news for you. Vi har en håndfull troende i Norge, som altså somalier i Norge som følger Jesus, og det er vi veldig takknemlige for. Og så vil jeg også si takk til Vision Norge og Vision Sverige. Yes, I'm Shino Gabo. I'm from Somalia. Grew up in Mogadishu, the capital of Somalia, as a Muslim. And then when civil war started in Somalia, the climate, we left Somalia because of the calamity of the civil war and ended up in Sweden 1992. Så jeg Shino Gabo fra Somalia. Jeg vokste opp som en muslim i hovedstaden i Somalia. Og så brøt ut krig der. Og på grunn av det forferdelige som skjedde, så endte vi opp i Sverige i 1992. Yeah, as you all know, Somali is, they call themselves 100% Muslim Sunni. Everyone you see, a Somali person, you, yeah, directly you see a Muslim person. And when we ended up in Sweden, we were Muslims and devoted Muslims. Somalia regner seg som 100% muslimsk. Så når du møter en fra Somalia, så regnes det som vanlig at han er muslim. Og når vi kom til Sverige, så var vi 100% overgitte muslimer. Yeah, when I say we, I'm talking about myself and my wife and my family. So we came, me and my wife, we came to Sweden as Muslim, devoted Muslims. That's where I'm coming from.
Så når jeg sier vi, så mener jeg jeg, min kone og min familie. Når vi kom til Sverige, så var vi overhengitte muslimer. Ja. From 1992 till 2005, we lived in Sweden, and Swedish people and the government, they welcomed us well, and they received us well, and they gave us all things we needed at that time, and we are very thankful to them. Så fra 1992 til 2005, så bodde vi i Sverige. Der mottok vi god hjelp fra svenske myndigheter. Alt som vi trengte for å leve, og vi er veldig takknemlige for den mottagelsen som vi hadde der. Yeah, 2005 we moved to the UK where we live now until that time, and now we live in the UK. Och 2005 så flyttade vi till Storbritannia och där har vi bott sedan. So how I don't know if I can just what happened? How did you change from devout Muslim to suddenly fully following Jesus? Hvordan endret du fra det å være en hengitt muslim til å følge Jesus? Yes, we are coming it now. When we moved to Sweden, to the UK in 2005, my wife had an amazing encounter with Jesus in a dream. Når vi flyttet til England i 2005, så umiddelbart etter så fikk min kone en fantastisk drøm av Jesus. And she surrendered herself to Jesus, and that was, you know, shock. It was a shock news to the whole family, especially to me. Og hun ga seg til Jesus, og det var en sjokkerende nyhet for hele familien, og et sjokk for meg særlig. Yeah, we didn't know how to handle that situation, but the Lord was doing some change in our life. Vi visste ikke hvordan vi skulle takle situasjonen, men Herren holdt på å gjøre en endring i vår liv. Yeah, as I was the man, I was the head of the family, the blame was on me, and I have to do something about this situation, about the conversion of my wife. Så som mann og som hode for familien, så var det jeg som fikk skylden, så jeg måtte gjøre noe med den situasjonen fordi min kone var blitt troende. Yeah, it is a long history, it is a long testimony, but make it short, as I was persecuting her, following her, and discussing with her and arguing with her, and I ended up reading the Bible, and I was convinced that Jesus is the Lord, and I surrendered my life to him as well. I det jeg holdt på, for å gjøre en lang historie kort, mens jeg holdt på å forfølge henne, spurte henne, kranglet med henne, og gjorde alt hva jeg kunne for å få henne til å vende tilbake til islam, så begynte jeg å lese Bibelen, og da ble jeg overbevist om at Jesus var sann. Yes, then when we both become the follower of Christ, God has given us passion and desire to reach out to our people. Og når vi begge har blitt en etterfølger av Jesus Kristus, så har vi begge to, eller Gud har gitt oss begge to en passion og et ønske om å nå andre mennesker med Jesus. Yeah. As you know, as I mentioned earlier, Somalia are, they call themselves 100% Muslims. At one time, 2015, we had a conference in Sweden, 2015, Somali believers. De fleste i Somalia kaller seg muslimer, 100% egentlig. Men i 2015 så hadde vi en konferanse for somaliske kristne i Sverige. Yeah, in that conference, we counted all about 120 believers from Europe. Og i den konferansen så var det omtrent 120 kristne troende fra hele Europa. Yeah, then my wife came to the idea of how can Somalis say themselves that they are 100% Muslims, as we are here more than 120 people. Can we do something about that? Så hvordan, da sa min kone, hvordan kan egentlig Somalia kalle seg 100% muslimsk når vi er 120 troende her? Og hvordan kan vi gjøre noe med dette? Yeah, she came with an idea of can we make just a short video that we say we are Somalis and we are Christian and we live in this country. Just a short, testimony. And we will see later on what will happen. Og hun foreslo at vi lagde en video hvor vi som en gruppe på 120 stykker fortalte kort at vi er troende, Jesus troende, somaliere, og så ville vi ta det derfra og se hva som skjer etter det.
Yeah, then 12 people decided to do that, and we made a short video, and that shook the whole world, or the whole Somali nation, I mean. Og vi var 12 av oss som bestemte oss for å gjøre dette, og det rystet hele den somaliske verden. Then, you know, after that we got fatwa from the imams and scholars from Somalia, and they said these people are spreading, you know, fitna, which called, you know, corruption in the society, so they must be stopped. Fatwa is death sentence to these 12 people. Etter at vi hadde gjort dette, så fikk vi fra det somaliske muslimske rådene en fatwa mot oss, altså en dødstrussel mot oss, fordi vi hadde forurenset eller fitna det muslimske samfunn. Yeah, then my wife and I, as we had this desire and passion to reach out to our people, we decided to use social media to reach out to our people. Og siden meg og min kone har et brennende ønske om å nå somalier med evangeliet, så har vi begynt å bruke sosiale medier for å nå muslimene. Yeah, then God has given us this ministry called Somali Christian Media Ministry, and we use the majority of social media platforms nowadays. Og da har Gud gitt oss denne somalisk-kristen media-plattformen, og vi bruker egentlig alle plattformer for å nå somalier med evangeliet. So yeah, nowadays we do live streams and we make videos and we put that in majority of social media platforms, and we get response from our Somali people, especially Muslims. Så nå bruker vi sosiale medier, vi lager videoer og bruker de plattformene vi har, og da får vi respons fra særlig somaliske muslimer. So I have a question to you before we move on. When you lived in Sweden for like 15 years, how did you view 12 years. Huh? 12 years. 12 years. 12 years. Yeah, 12 years. How did you view Christianity in that time? How did you see Christianity? Når dere bodde i Sverige i 12 år, hva var deres syn på de kristne som dere møtte da? Hvordan så dere på dem? Yeah, we knew Sweden was a Christian country, but we haven't seen the effect of the belief. You know, when we were in Flyktingforlegene, when we were in refugee camps, we could see nice people helping people, but we never heard, you know, Jesus or the love of God or Christianity, nothing. They were just good people serving, but we never met any Christian at all at that 12 years. Så når vi var i Sverige i flyktningeleiren der, og så møtte vi gode folk, snille folk, og vi visste egentlig at Sverige var regnet som et kristent land, men vi møtte aldri noen som var genuine kristne, som fortalte oss om Guds kjærlighet, og som delte Jesus med oss. Så det tok Gud 12 år, kind of, when nobody came and presented the gospel to you in Sweden. He has to send you to London and give your wife a dream so she can get saved and get you from that way. Så Gud måtte ta dere til London og gi din kone en drøm og nå dere på den måten. Yes, that's how God works. If we don't do our job, he can do himself. But we are his handworks, and we're supposed to do the work, but, you know, God can do all things by himself as well. Så Gud kan også gjøre arbeid, men det ideelle er jo, og Guds plan er jo at vi skal gjøre hans arbeid. Ja. Fantastisk. Vi skal fortsette. We are going to continue another block, but we're going to take a break. We're going to have a short song, and we come back, and we're going to talk with our brother about what kind of response they get from their ministry now. Yeah. Det var altså Delirious Deeper med sangen Sanctify. Og det er det vi er. Vi er satt til side for Gud. Vi er satt til side for Herren. Og vi har også vår... ja, vi har snakket med en nå. Det er vår bror fra Somalia, Kino. Jeg håper at du har fortsatt med oss. Og hører du oss? Yes. Du, jeg ville spørre deg nå. Hva slags respons dere har fått i den tiden, siste 5-6 år, når dere gikk ut og har kristen somalsk TV, er det noen respons i det hele tatt? Yes, thank you, brother. The fruit is so huge, and we thank God for
his encouragement. You know, when we see someone get saved, that is our joy and the encouragement we have from the Lord. So daily nowadays, we've seen many Somalis surrender their life to Jesus, so daily. Vi er så takknemlige for, for at du spurte, og vi er så takknemlige for hver dag nå, så ser vi mennesker som tar, og somaliere, som tar imot Jesus Kristus. Det er vår store glede. Fantastisk. Yeah, I ask you in Norwegian and you answer right away, so you remember a lot of Scandinavian language. Jeg spurte deg på norsk, og du svarte med en gang, så du husker tydeligvis en del. Men yeah, sometimes we talk good about the fruit and it's amazing to see the fruit. But let me ask you about the cost. Did it cost you so much to go out on TV as a Somalian face and do this ministry? Vi snakket ofte om belønningen av det å dele evangeliet, at mange tar imot Jesus. Men hva kostet det deg å gå ut så offentlig på TV og dele evangeliet? Yes, it is costly. It's not... It doesn't come cheap or easily. Our life is always in danger. You know, we have fatwa and another fatwa. It is, you know, Somali scholars are always issuing fatwa against us. As they say, you are spreading corruption into our society. You must be stopped. So daily we see threat messages and many people coming and saying, you know, in messages and we know where you live and we may kill you. And if we kill you, we go to heaven. It's a cheap ticket for us. And so that this threat is imminent. And many times we moved house to house as for safety and security. But the Lord is with us. And he, as I mentioned, his joy is in us. When we see someone is saved, we see that the Lord's hand is on us. And he wants us to continue this job and this this work for his case. Dette å dele evangeliet, det kommer med en høy pris for oss. Det kommer ikke gratis. Vi har flere fatvarer mot oss. Det kommer ofte inn meldinger gjennom sosiale medier og tilbakemeldinger hvor muslimer sier de ønsker å ta vårt liv. De sier vi vet hvor dere er. Det vil være en enkel billett for oss å komme til himmelen hvis vi tar deres liv og så videre. Vi flytter også av og til rundt fra hus til hus, men vi vet at Herren har også sin hånd over oss og beskytter oss. When you look back to the, so if we have, if our technician showed the Somali map again, when you look at this map in 1994 and you look at this map 2021, do you see any difference? Når du ser på dette kartet av Somalia fra 1992 og nå 2021, hva er forskjellen? Yeah, the change, I would say the change is huge if it comes to, you know, people receiving Christ is very big. It was very limited, you know, early at that time, but now Somali Muslims are receiving Jesus in big ways from north to south. So I've seen, you know, the fruit in Somalia, because many people who call us when we are in live stream, they call us from Somalia and they want to know more about Jesus. And some of them are giving their life online as well. On air, we have seen people and giving their lives to Jesus. Når vi ser kartet og sammenlignet med tidligere og nå, så er forskjellen utrolig stor. Nå er det mennesker i Somalia som ringer oss inn og vil høre mer om evangeliet og vil ta imot evangeliet når de hører oss livestream. Så forskjellen er stor. How can we pray for you? Well, if there is anything, like, you know, you need Vision Norway, is one of the biggest Christian Scandinavian TV station in Scandinavia. What is the thing that we can support you in, and how can we pray for you? Hvordan kan vi be for dere? Hvordan kan vi støtte dere? Vi er jo fra Vision Norge, en av de større kristne kanalene i Skandinavia. Men hvordan kan vi involvere oss i deres arbeid? Yeah, thank you. The prayer that we would ask you, or, you know, wish that you pray for us, is that the word of God spreads in Somalia in big way, because there are many believers in there. We ask you prayer for their safety and security, and the persecution will be, you know, soft.
and they can spread the good news in Somalia, because the land needs Somalia and every heart yearns for Christ. So what we want for you is prayer that the word of God and the love of Christ spreads in Somalia. Kort fortalt så ønsker vi at dere skal be for de somaliske kristne, be for landet Somalia, at de trenger evangeliet, at forfølgelsen ikke skal bli så hard, og at Guds ord får lov å spre seg i Somalia. Så bønn nummer en. Fantastisk. Veldig bra. Yeah. Men before we finish, can you also pray for the situation in Somalia? Well, I would love that you pray in Somalian. Pray for the situation in Somalia. Pray for the ministry. Pray for your programs that goes on Vision Sverige every Wednesday so that God will use it so more people will be saved and the one who are saved will be safe. Okay. Yeah. Let's pray. أبو أبو قدوس أو ربي وأدم هذا سكله كلام هذا علنا يا فيشون إسفارية كلام هذا علنا يا ولا عليه أو برنامج السوجي دي ربي وحنا كابريا يا إنا فيشون إسفارية بركيسيد مكوره ربي وحنا كصهر لجنا الصومالية يا حالة ده دورن خاصة إن إرجع ونعكسن القدوس كا وجار الصومالية سيبتبعد وهلان كل قطبة مسيحين ودنوغا نبض وهلان وجعل كا وهلان وكدمن كل جنا ودي ما دان ربي أو ereygaaga gaarsii Soomaaliya rabbi quduusow waxaan ka baryayaa ruuxa quduuska inuu ku dhaxfaafo Soomaaliya si Soomaaliya ay ereygaagu aqbasho waayo adiga oo jecel dadkaaga adiga waxa tan aniga waxaan doonayaa dadkayga dhan inay badbaadaan oo ay gartaan runta rabbi oo runtaada gaarsii Soomaaliya si badbaad u hesho rabbi oo ka mahadcelinaya Sweden ka mahadcelinaya Norway kulligood waxaan ka baryayaa Soomaalida joogta ayaga inay wada badbaadaan dhamaantoodba in Soomaalida Europe iyo America meelba jooga kulligood wada badbaadi farxad iyo fiicnaan rabbi oo nabad si rabbi oo qasatan waxaan kaaga mahadcelinayaa programyadeena ka baxay ee Vision Sverige rabbi oo ayagana barakadee dad badan inay gaaraan rabbi oo ku dhiga anagana rabbi oo familkayga iyo anaga rabbi oo nabadeena iyo deganaasheena gacantaas ku jirtaa rabbi oo waxaan ka baryaa inaa wada barakeeyo kulligood ba rabbi oo Vision Sverige na barakadee iyo walaalaha programka wada kulligood ba intaas waxaan ku baryaa magaca siidkeena badbaadin Ciise Masiix amen amen Det fantastisk å høre flere språk I dag. Vakkert, vakkert. Dette blir som, det nesten vi like en glimt av himmelen hvis vi har masse forskjellige språk å be sammen. Folk av alle tunge mål skal prise vår Gud. And brother Shino, we would love, we are hoping to see you soon, come into Scandinavia, visit us in Norway, you and your beautiful wife, and visit us in Sweden, and we can share a meal, and we can share a ministry, and we get to know you more. We feel that that's God's connection and God's blessing for us to partnership with you, and we become the platform that through us, you reach to thousands of people in Scandinavia. Yeah, thank you, brother. We love to see you and come to Sweden or Norway anytime soon. As the pandemic, you know, goes away, we would love to come to Norway or Sweden and to know you and to meet you in person. And we thank you that you're doing amazing thing for the kingdom and Vision Sverige. We standing with you as well and we're praying for you. Amen. Tusen hjertelig takk at du har vært med oss. Fantastisk. Tusen hjertelig takk at du ser på programmet her midt på dagen. Veldig fort, vi kan ta en kort pause. Da skal vi ha en sang, og det Hillsong med Awesome God. Our God is an awesome God. He is an awesome God. Fantastisk. Og han skal bli prist på alle tunge mål. Alle tunger, alle nasjoner skal prise vår Gud. Fantastisk. Men jo noe, beklager. Det første gang for oss, meg og deg her på midt på dagen. Første gang vi sammen, ja, det det. Og det har vært mye sterke intervju, så vi hadde ikke så mye tid til å snakke frem og tilbake. Vi har ikke pjattet så mye I dag, men det har vært kjempestert. Jeg kjenner det inni meg. Jeg tenkte, dette fantastisk ut. Så jeg har fått noen navn på min bønneliste, som vi skal be for, for de mine gode brødre. En gang I himmelen så skal vi ha en lang prat om hva som skjedde etter dette programmet, for jeg tror det ble kjempebra. Absolutt. Det som litt sterk også at vi, altså hvis du bare ser nyheter fra bare verdens øyne, du føler at ok, Somalia ødelagt, og Irak ødelagt, ja, Afghanistan, det ikke noe håp I Afghanistan. Og hva vi brente for I dette programmet, at vi bare viser at selv om det verdens nyheter veldig mørke, og deprimerende, og ikke håp, det alltid finnes håp for de som følger Jesus, og Gud har trofast etterfølger I hver eneste land. Og det så fint. Det står om Gud som skal lage kilder I ødemarken bryte fram. Så der hvor det menneskelig sett menneskelighet ingen mulighet,
Der begynner Gud å si, ja, men da vil jeg sette mitt merke på det stedet. Og sånn er vår Gud. Det står at om hans folk søker hans åsyn, så vil han komme og helbrede landet. Sånn er vår Gud. Ja. Altså, jeg vokste opp i Egypt, akkurat som pastor Merzik. Så når jeg var 10 år gammel, hvis du, eller 15 år, hvis du spør meg, kan du tro at noe, det finnes noen kristne i Afghanistan? Så nei, du gæren. Selvfølgelig ikke. Ja, akkurat sammen når du sier ordet Somalia, så finnes det kristne i Somalia? Jeg tror jeg bare begynte å høre om det finnes noen kristne i Somalia bare de siste 5-6 år. Mm. Så de mørke landene som har vært så mørkt, så stengt, og var ikke noe håp om dem, men i flere år, Gud gjør jobbe med det, og finne, og tenk hva det bror fra Somalia sa, at de bodde i Sverige 12 år. Mm. 12 år. 12 år. Men ingen tørt å gi dem evangeliet. Det er jo en tragedie. Akkurat det er en tragedie. Men likevel så har Gud, er Gud på vei å gjøre noe. Men husk hva altså pastor Merzik sa, at når vi spurte han, hva kan vi gjøre i Skandinavia for alle de innvandrere som kommer? Han bare sa at du trenger å gi dem Guds ord. Mm. Og vi så på bro Kino fra Somalia, de vært i Skandinavia 12 år, og ingen ga dem Guds ord. Mm. Så det er nesten en profetisk bilde i dag, at pastor Merzik sier, gi dem Guds ord. Mm. Og Kino skriker og sier, vi har vært i Skandinavia 12 år, og ingen ga oss Guds ord. Og da Gud må bare gripe inn med en drøm. Det stemmer, og men hvis vi gir dem Guds ord, så står det at Guds ord vender ikke tomt tilbake. Så vær med og spre Guds ord til de du treffer på. Begynn å snakke litt. Spør når du sitter ved siden av noen på bussen, så spør du, hva jobber du med? Ja, så spør de, sier de, hva jobber du med? Og så plutselig har du en samtale, så av og til, kanskje 50% av gangene, så åpner man seg opp for noe. Fordi man spør om interesser, og det jeg brenner mest for, jo, det jeg brenner for evangeliet for Jesus. Og det er også som jeg oppmuntrer nå, at folk blir frelst. Ja, ja, ja. Han sier at folk blir frelst. I Irak, folk blir frelst. Og det er ikke umulig for dem å Gud frelse dem. Ja. Og det man kan gjøre, for eksempel, når man sitter på toget, så spør du noen, ja, hva driver du med? Så sier de, ja, jeg er tømrer. Og så spør den selvfølgelig tilbake, hva gjør du? Og da kan du gjøre som Bibelen sier. Du kan si at jeg er prest. For det er vi. Ja. Alle kristne er prester. Og da kan du si, jeg er prest. Å, er du prest? Og da kan jeg love deg, du begynner å snakke om Gud nesten med en gang. Kanskje 20% liker ikke det, ja. Men resten begynner å spørre. Ja, det er fantastisk. Jeg opplever sterk i dag, med midt på dagen, du kan se på oss på TV eller på DAB-radio, at det finnes håp og Gud frelse. Kanskje de som naboen din, du ser de folket der, de kan aldri bli frelst. Men dem, Gud er i prosjekt med dem. Kanskje de blir ikke frelst i Norge, men de flytter et annet sted, og mannen eller kona får drøm å bli frelst, akkurat som våre somalske brødre. Mm. Mm. Det som er viktig, og det som vi brenner for i Visjon Norge og Visjon Sverige, at vi preker evangeliet med forskjellig språk. Vet dere at vi har nesten 8 språket at vi preker evangeliet med? Norsk, svensk, arabisk, farsi, somalsk, spansk og kroatsk. Det er alle de språkene vi preker evangeliet hver uke, med nesten 23 livesending hver uke fra Mjøndalen går til hele verden. Dette er fantastisk. Du, det er helt fantastisk. Og så samarbeider vi med Albania, med Moldova, og gjør mye godt. Og vet du hva? Det åpner hjertet. Det åpner dører. Så Albania og Moldova kommer til å bare åpne seg for evangeliet. Fantastisk. Men jeg vet ikke om vi har en kort sang. Vi tar det til slutt. Og kan tilbake og slutte det fantastiske program. Og vi bare har en håp. Og vi vet at de som kanskje ikke ser ut av det, er umulig for dem til å bli frelst. Gud kan omvende dem til fra Saul til Paulus, og fra Kino som har ikke noe å gjøre med kristendom, selv om han bodde 12 år i Sverige, til å bli en evangelist, somalikristen TV. Gud gjør mirakel i dag, og i går, og til evig liv. Vi hører på hans sang, og kommer tilbake snart. Ja, det er fantastisk farsi-sang. Nydelig farsi-sang. Veldig bra. Dette er internasjonalt program, for jeg er midt på dagen, men i dag er midt på dagen, midt i verden med flere språk. Midt i verden, midt i Midtøsten, yes. Og ja, nei, det var fantastisk i dag. Jeg har virkelig
jeg har hørt mye selv og lyttet, men det har virkelig reist noe opp i eget indre, for å si det sånn. Og det som viktig nå, at vi også ber for Norge, ber for Skandinavia. Vi har bedt på arabisk, vi har bedt på farsi, vi har bedt på somalsk, og vi også ber for Norge. Ber for deg som følger programmene på Midt på dagen på DAB-radio eller på TV. Og Jon Åge, du kan be for de som hører i dag, en kort bønn, at de også opplever det er ikke noe umulig for Gud. Gud kan komme og forandre deres liv. Ja. Far i himmelen, jeg takker deg, for det står i ditt ord at du er nær. Du er nær alle de som påkaller deg, de som kaller på deg i sannhet, som er oppriktige. Og nå ber jeg for de som har nød, Jesus, de som har en tørst i sitt indre, Herre, etter å oppleve deg, etter å kjenne deg, Gud. Jeg ber om at de skal si navnet Jesus fra dypet av sitt hjerte og si, Jesus, om du finnes, rør mitt liv, forandre mitt liv, vis meg veien hvor jeg skal gå. Og da takker jeg deg her, for det står at den som kaller på ditt navn, Jesus, den skal bli frelst, den skal bli reddet, den skal bli møtt av deg, Herre Jesus. For du er nær, du er ikke langt borte fra noe menneske, men den som kaller på deg i oppriktighet, Herre, den kommer du nær, Jesus. Og så ber jeg også for masse muslimer i Norge her. Du elsker dem så høyt, Herre. Du har en god plan for deres liv, Herre. Du ønsker at de skal ha fellesskap med deg, Herre Jesus. Og jeg ber, Jesus, om at du hjelper oss i Visjon Norge og hjelper oss som kristne, Herre. Og kontakte de, Herre, og invitere de, Jesus, og dele evangeliet med deg, Herre. Så vil du overbevise deres hjerte om at du er den sanne Gud, Herre. Og at du vil møte hjertet, Jesus. Du vil fylle det, Herre. Så vi kan si at nå har jeg drukket av det som kalles livets kilde. For det er du, Herre Jesus. Du er livets kilde, og den finner vi kun hos deg, Jesus. Jeg takker deg for det. Takk for du elsker, Herre, både Norge og nordmenn og muslimer, Herre, og de som har kommet hit, Herre. Du elsker dem, Herre, og kjenner dem ved navn Jesus. Og du har en god plan her. Tusen takk, far. Amen. Amen. Midt på dagen i dag, vær litt internasjonalt med fokus at Jesus gjør stor under i Somalia, i Afghanistan og også i Midtøsten og i Irak, og gjøre fantastiske. Vi ville bare oppmuntre dere til å følge med på kanalen, gå på nettet og alle våre programmene der, og husk at Jesus er glad i dere, og han kan forandre ditt liv i Jesu navn. Amen. Midt på dagen.